Mun ommåle Maria Helena Fjellei Mortensson, Mannelukke Jäpjen Bories, Jukke Gasksne og Rominje. Maria snakker sørsamisk, en samisk dialekt som kun noen få hundre personer behersker. Det samiske språket tilhører den finsk-ugriske språkgruppe, sammen med blant annet finsk og ungarsk. Det er stor forskjell mellom samisk og de skandinaviske språkene, som alle tilhører den indo-europeiske språkgruppen. Det er også store forskjeller mellom de samiske dialektene, som består av 10 ulike dialektgrupper. Nordsamisk er den største dialektgruppen. Det samiske språket er et naturbasert språk, og er svært detaljert når naturen skal beskrives. Det finnes for eksempel ca. 300 ord som beskriver snø og is. I dag er det kun 1/3 av samene som behersker samisk. Samisk språk har forsvunnet mange steder, og årsaken til det er at et språk bevares og utvikles best i bruk, og samisk har rett og slett ikke fått plass i samfunnet. Myndighetene har over lang tid overbevist foreldrene gjennom skole, administrasjon, kirke, militærvesen at samisk språk er underlegen, og samisk kultur er underlegen det norske majoritetsspråket. Og dette har virket fordi virkemidlene har vært så sterke, slik at foreldrene har begynt å tro at det er farlig, det er ikke bra for deres barn å lære samisk. I dag vet alle at alle språk er likeverdige, og i dag begynner foreldrene å se det gale som har skjedd, og arbeide aktivt for at deres barn lærer seg samisk. En del av de samiske dialektene er i ferd med å forsvinne. I det sørsamiske området har man derfor satt i gang et språkvitaliseringsprosjekt. I alle praktiske aktiviteter så bruker vi sørsamisk, og da jobber vi etter 3 viktige metoder. En person, et språk, et sted, et språk, og en bestemt tid, et språk. Nå etter 4 år så ser vi at ungene forstår hverdagsspråket, og at de selv også bruker sørsamisk ved bestemte situasjoner i bestemte anledninger. Via barn og aktiviteter skal man redde den sørsamiske dialekten. Tuominje, kehtet sui pierne puat.